Hallo. Navnet mitt er Daniel Milford. Jeg har sterke planer, enten du vil eller ikke, til å lese et utdrag fra min nyeste utgivelse. Den heter 'Distansen mellom oss', og den tar utgangspunkt i at for 100 år siden, det er en science fiction-utgivelse, noe du vil skjønne, jeg fortsetter setningen her. For over 100 år siden så ble det sendt horder av sonder ute i universet på jakt etter intelligent liv på andre planeter. Så ble det stilt. Alle ga til slutt opp håpet om å få svar, utenom én. Sante, som i dag er lederen for romsenteret. Hun vokste opp med farfaren sine historier, for farfaren var med og sendte ut de her sondene i gamle dager. Og noveller som det er mer eller mindre sante som forteller historien om sonden som kom tilbake. Jeg tenkte å hoppe inn i historien omtrent der når Sante har kommet seg til den forlatte og nedlagte månebasen, der hvor den hjemkomne sonden visstnok skal befinne seg, og hun er på vei ned i den underjordiske hangaren på månen. Med seg på øret så har hun kollegaen sin Mokel inni kuppelen på astronautdrakta. Hvis det blir for kjedelig å høre på, så anbefaler jeg å følge med på denne lavalampa mi, som jeg fullstendig uironisk gikk til innkjøp av i fjor. Det er kule greier, ass. Vent, da. Vent, da. Vent, da. Nei. Det kommer seg ikke. Det kommer seg. Ok. På vei ned i hangaren. Heisen stanser sakte opp, og heisdørene åpner seg. Selv om etter en barndom med farfars mange historier burde være godt forberedt, gjør det sterkere inntrykk å slippe inn enn jeg hadde forutsett. Her inne står alt urørt og uskadd, som om siste skift stemplet ut og forsvant ut en bakdør rett før heisdørene gikk opp. Det er som å stige rett inn i en tidskapsel. En publikumsløs utstilling over et visjonært folkeslag som ble borte et sted på veien. Jeg passerer en messehall hvor det fortsatt står tallerkener og kopper i hyllene. En tralle med rene sengeklær som venter på nye skift. På døren inn til en sovesal henger en vaskeliste som aldri ble fulgt opp. Noen arkaiske kommunikasjonsapparater ligger ennå henslengt i et oppholdsrom hvor arbeiderne en gang bølget med familiene der hjemme. Eller hva de nå enn kalte det den gangen, før bølgen tok over for Oi, har du sett? Bryter Mokel inn. Et av romdraktens mange kameraer har tydeligvis fanget opp noe jeg selv ikke har fått øye på. Så nærmest hvisker han. Til høyre for deg. Enda en luftsluse. I enden av korridoren. Den store kolossen av en dør står vid åpen. Jeg vralter meg inn i luftslusen, holder på å snuble i den monumentale dørstokken, men kommer meg helskinnet bort til neste dør. Der legger jeg hendene rundt det lille glassvinduet og presser visiret mot glasset. Det er som å se gjennom en museumsmonter, og jeg får et blaff av déjà vu. Bildene farfar viste meg herfra, ligger fortsatt i en eske på loftet. For der inne ser jeg dem oppstilt, alle de som aldri forlot oss. De er alle kritthvite og identiske, omtrent like høye som meg, men med en eggeaktig form. Rader på rader på rader av dem, som om hele hallen er en forvokst eggekartong. Det er kanskje 100 i tallet. Ferdig bygget, ferdig montert, stilt opp i avgangshallen. Men verdensrommet hørte aldri fra dem. De mistet utreisetillatelsen, kan du si. Så her ble de i stedet stående og støve ned, alene. Dette er et mausoleum, stadfester jeg. En massegrav. Jeg ante ikke at de var så mange, hvisker Mokel. Det gjorde jeg. Dessverre. Men jeg sier ikke noe. Jeg har sagt mer enn nok. Alt som mangler her, er en plakett som forteller de besøkende hva de ser. Men bare jeg har løst billett, og jeg kjenner historien så altfor godt fra før. Tenker jeg stopper der. Håper at du kjøper den greia her, så jeg får råd til en frisørtime.
Den tilnærmet gratis, ikke frisørtimen da, men novella. Akkurat nå så koster den 9 kroner. Det mulig å endre den til 19 etter hvert, men akkurat nå koster den 9 kroner. Den heter Distansen mellom oss. Den på ca. 40 sider. Det spørs litt hvordan du regner, i og med at det en e-bok, og kun en e-bok, så finnes den ikke på papir, og da teller vi egentlig ikke sidetall. Jeg tror den på rundt 11.000 ord, hvis det det du heller teller. Som sagt, Distansen mellom oss, den finnes på Amazon, den finnes hos iBooks, altså Apple sin e-bokhandel, som du har appen til på telefonen allerede hvis du har en iPhone, eller på iPaden din hvis du har en iPad, og hos ebok.no. Kjør på!